Hei, Otto. Ser du på, Otto, ser du på Ola-bil? Der. Tigergutt, ja. Det var tigergutt-bil. Otto, se på. Kanskje det en godteribil? Se, de koster godteri. Ja! Nå gjelder det å følge med, Anton. Løp opp litt, jeg vet. Løp opp litt, før de kaster opp alt. Løp. Oscar! Anton?